Hjertelig velkommen til Kanal 10 kveld. I kveld så det igjen klart for en ny episode av serien vi har her på kanalen med Charles Hansen, som heter Lys fra profetordets lampe. Det fem programmer som vi nå gir dig ut fra dette heftet her. Det en samling artikler som Charles Hansen har skrevet. Vi har vært gjennom det som heter De siste dager. Vi har snakket om hedningefolkenes tider. Og sist gang var det bortrykkelsen. Og i dag så det et spennende og interessant tema som heter Kristi domstol. Og nå skal vi lese to skriftsteder fra Nytestamentet om nettopp dette, og så skal vi gå mer inn. Hva Kristi domstol? Vi har hørt om dommen, og det ikke nok å bare bli frelst og ta imot Jesus? Og tanker som jeg tenker meg, hva var det Jesus mente når han sa det fullbrakt? Var det for, ja, først for at vi skulle få fred med Gud, og den gjenopprettelsen som ble borte i syndefallet blitt gjenopprettet? Men ligger det noe mer der? Har han fullbrakt noe som vi kan gå i her nede? Og skal vi noen gang bedømmes for det vi har gjort for Gud? Og dreier det seg om egne gjerninger eller ikke? Det kanskje noen av spørsmålene vi får svar på i dag. Så Charles Hansen, hjertelig velkommen tilbake. Takk for det. Dette her veldig viktige temaer i den tiden vi lever nå, altså virkelig få lys over profetordet. Så jeg begynner å lese og ta fram Bibelen din, og slå opp i 1. Korinter 3, vers 11-15, så leser vi det sammen. Her står det: For ingen kan legge en annen grunnvoll enn den som lagt. Det Jesus Kristus. Men om noen på denne grunnvollen bygger med gull, sølv, kostbare stener eller med tre, høy strå, da skal det verk enhver har utført bli åpenbart. Dagen skal vise det, for den åpenbares med ild. Hvordan det verket som hver enkelt har utført, det skal ilden prøve. Om det byggede verk som en har reist blir stående, da skal han få lønn. Brenner hans verk opp, da skal han miste lønnen, men selv skal han bli frelst, men da som gjennom ild. Og så fortsetter jeg i 2. Korinterbrev og leser i det 5. kapittel og fra det 6. verset. Derfor vi alltid frimodige, selv om vi vet at så lenge vi hjemme i legeme, vi borte fra Herren. For vi vandrer i tro, ikke i beskuelse. Vi altså frimodige og vil heller være borte fra legeme og hjemme hos Herren. Derfor setter vi også vår ære i, enten vi hjemme eller borte, å være ham til behag. For vi må alle åpenbares for Kristi domstol, for at enhver kan få igjen det som skjedd ved legeme, etter det han gjorde, enten godt eller ondt. Ja, da det Kristi domstol som tema i dette programmet. Og Charles, ordet bedømmelse. Vi skal snakke litt rundt det, hva Guds ord sier om det. Det noe som kanskje får oss å tenke, skal vi bedømmes ut fra noe? Holder det ikke med at vi bare har tatt imot Jesus? Vi skal gjøre regnskap en dag. Vi skal svare for hvordan vi har brukt tid og evner, og hvordan vi har levd livet sammen med Gud. Og det da snakk om oss kristne ved Kristi domstol. Det ulike domsakter som Bibelen taler om, men denne domsakten vi stanser for i dag, det noe som gjelder for oss Kristus troende. Vi var jo i forrige program inne på at vi eier et salig håp. Vi skal ikke alltid være her, men vi skal få være der hvor Jesus Vi skal bli ham like, ja, vi skal få se ham som han er. Det et veldig løfte som gitt til Guds menighet. Men i forbindelse med at vi opplever dette opprykket til himmelen og fremstilling i herlighet i himmelen, for han skal vise oss fram for sin far, og så skal han si, se her jeg og de barn som Gud har gitt meg. Så vil det finnes det flere ting når vi kommer til himmelen.
Og det vi skal stanse for da i dag, det denne bedømmelsen som finner sted. Og det viser oss at vi har et ansvar. Vi frelst av bare Guds nåde, men det betyr ikke det at vi gjort ansvarsløse. Herren driver ikke med dokketeater og trekker i noen tråder. Vi ansvarlige for når han taler til oss, hvilken respons vi gir. Hva gjør vi med det Herren sier til oss? Det skal vi svare for en dag. For Herren, han faktisk veldig kvalitetsbevisst. Han vil ha ærens kar ut av oss frelste, at ikke vi lever for oss selv, men lever virkelig for han som har frelst oss. Og dette her med å ha dette hellige ansvar som du snakker om, som også Åpenbaringen 22 snakker om da, er jo da viktig at vi kjenner forskjellen på det, og at dette ikke blir gjerninger og strev, men som du sier, altså det ikke en prestasjon, men en respons på det han leder oss i. Og der har vi et ansvar, som du sier, å respondere på det han gir oss da. Vi jo ikke dyr. Vi det ypperste Gud har skapt. Vi mennesker. Og da vil han at vi skal være ansvarlige som mennesker. Og noe av det siste Jesus sier i Bibelen, det jo at «Se, jeg kommer snart, og min lønn med meg, for å gi en vær igjen, ettersom hans gjerning Og her dette med ansvaret tydelig uttrykt. Så når vi da snakker om en lønn, la oss gå litt mer inn på den lønnen som utdeles ved Kristi domstol. Ja, Paulus nevner jo dette spesielt i brevene til korinterne. Like ved Korint så var det et sted som het Istmia. Og i Istmia, som lå like utenfor Korint, så hadde de på den tiden de istminske leker. Det noe lignende av de olympiske leker. De var veldig opptatt med kappløp og slike ting, grekerne. Og i den forbindelse så var det jo prisutdelinger. Og det fant gjerne sted på et dommersete. Når vi hører uttrykket dommersete, så tenker de fleste i første hånd om en rettssal. Men et dommersete jo ikke bare i rettssalen. Det også på idrettsplassen, hvor den som vinner, han får utdelt en pris. En æreskrans. Og det var skikken iblant grekerne. Og den som delte ut denne prisen, han satt da på en domstol som grekerne kalte for bema. Og bema, det var en forhøyning, en plattform, hvor dommeren satt, og hvor vinneren kom fram og fikk ta imot denne utmerkelsen. Det noe av bakgrunnsstoffet som Paulus bruker for å forklare oss at en dag så skal vi fram for den himmelske plattform, og der vil det deles ut lønn. Og det jeg tenker på, du snakker om Paulus da, som refererer til det, og han sier også det at vi skal løpe som denne idrettsmannen som vinner kransen. Så det så mange steder i Guds ord hvor det står at altså, vi skal både jobbe på vår frelse med frykt og beven, og vi skal med iver strekke oss etter denne seierskransen, hvor han refererer til den naturlige idrettsmannen, men vi har en seierskrans i himmelen. Så når det da dette finner sted, Charles? Ja, det finner sted like etter at menigheten hentet hjem. I samlet tropp så hentes vi hjem, men når vi står der for Kristi domstol, så blir det en individuell bedømmelse av oss. Altså ikke en kollektiv bedømmelse, men en individuell bedømmelse. Det uttrykker Paulus veldig tydelig i Romerbrevet, for der sier han at så skal da enhver av oss gjøre regnskap for seg selv. Så Elisabeth må svare for seg selv, og jeg må svare for meg selv. Og dette legger jo et ansvar på oss, at det ikke likegyldig hvordan kristenlivet leves. Vi har vært inne på dette i tidligere program også, at Guds nåde
den jo ikke bare frelsende, den også oppdragende, så det blir skikk på oss. Så Gud får modne menn og kvinner som lever for ham. Og jeg tenker det, hvor viktig det da, ikke sant? Det modenheten, den veksten og utviklingen som vi må ha i vårt kristenliv her og nå, at Gud har jo gitt oss alt i sitt ord. Han har gjort alt klart til at vi skal kunne vandre i det, den hellige ånd som skal være og lede oss. Sånn at jeg tenker, når du sa dette her med at du skal stå til ansvar for deg, jeg for mitt, og du for ditt som vandrer med Jesus. Den første som ble stilt til doms for hva han hadde gjort en gang, det var Adam, og han skyldte på hun du har gav meg. Jeg kan ikke skylde på deg eller en annen jeg har stått sammen med. Jeg må ta mitt eget liv, og det må du også. Så det der ansvaret hver enkelt, som du sier, skal bedømmes individuelt. Men du snakket om også, for vi var innom det i forrige program, om altså bortrykkelsen, hvem får være med i den, ikke sant? Og foran denne domstolen, så det, som du sier da, de som har blitt rykket bort. Det for en viss gruppe mennesker. Det bare for de frelste, ja. Så ved Kristi domstol, så det ikke spørsmål om frelse eller fortapelse. For det spørsmålet avgjort for oss allerede. Vi rettferdiggjort av tro. Og det har skjedd her. Vi har allerede vært hos dommeren med vårt liv. Og vi som tror på Jesus, vi blitt frikjent av Gud for Jesus skyld. Derfor har vi jo dette herlige verset i Romerbrevet 8:1. Så det da ingen fordømmelse for dem som i Kristus Jesus. Og uttrykket i Kristus Jesus, det jo Paulus' favorittuttrykk. Det den nye skapningen, det den levende Guds menighet som i Kristus Jesus, og som skal stå for denne domstolen en dag. Og det veldig tydelig i 2. Korinterbrev 5, som jeg leste fra i stad, at det snakk om bare oss troende, for leser vi dette avsnittet i sammenheng, så står det jo tydelig der at vi vandrer i tro, ikke i beskuelse. Det ikke snakk om de, altså de ufrelste. Det snakk om vi frelste som kommet til troen. Det interessant, for du refererte til Romerne 8:1, ikke sant? For det ingen fordømmelse for den som i Kristus. Men du også sier at det er hverken frikjennelse eller fordømmelse. Det litt annerledes i forhold til domstoler vi kjenner til i det naturlige. Ja da, ja. Og derfor bakgrunnsstoffet her, det idrettsarenaen og ikke rettssalen. Altså det en annen side, for om ikke det noen fordømmelse for oss, så blir det en bedømmelse der for Kristi domstol. Vi skal åpenbares, altså hvordan kvalitet vært over kristenlivet, det skal avsløres innenfor Jesus en dag. For det han som dommeren. Han har fått hele domsmyndigheten av Gud, fordi han menneskesønn, fordi han forstår oss til fulle, og fordi han også Guds sønn, så har han jo full oversikt. Det ikke noe som skjult for han. Så ikke bare våre handlinger, men også våre holdninger vet han om. Så dette skal fram i lyset en dag. For den som jeg tenker på, altså vi var inne på, som jeg leste fra 1. Korinter 3:13 også, at det en bedømmelse av kristenlivet vårt på jorden, og da har vi lett for å tenke handlinger, hva jeg gjør. Men det jo som du sier, holdningene ut fra hva jeg tenker. Altså, jeg kan kanskje oppføre meg kanskje pent overfor deg, så kan det være noe hvor jeg bare så irritert med, men så viser jeg det ikke. Jeg legger på en glatt maske, men inni meg så buldrer det. Og det ser jo Herren, ikke sant? Det jo den holdningen han vil ta tak i. Ja da. Ja. Og dette nevner Paulus, han sier til korinterne at døm ikke noe før tiden, sier han, før Herren kommer. For når han kommer, så skal det fram i lyset. Ja, han skal til og med åpenbare hjertenes råd, altså motiveringen vår, skal frem i lyset. Han vil at det skal være god kvalitet også over den. Og når jeg nevner det, så tenker jeg på en bønn som vi møter i Salmenes bok. Der står det: La
min munns ord og mitt hjertes tanke være til behag for deg, min Gud. Altså til og med tankelivet følger Herren i. Dette skal ikke føre til noe strev eller noe trelleaktig liv, men det skal være en tilskyndelse til oss og virkelig overlate alt i Herrens hender, også tankelivet. Det er kanskje der de fleste sliter, at det er så mye tanker som farer i ulike retninger, og da vil Gud gjerne føre oss inn i et rikt og godt liv, hvor Guds fred, som overgår all forstand, bevarer hjertet vårt og tankene våre i Kristus Jesus. Og det er så viktig påminnelse å få dette her også, at det er han som bevarer hjertet vårt og tankene våre. For igjen så er det det, som du sa, Charles, altså at det er ikke en prestasjon, men det er en respons, for Gud har gitt alt i sitt ord. Hvordan vi skal handle når ting skjer i livene våre, og vi reagerer i det naturlige. Så har han gitt oss sitt ord, men også talsmannen som taler i vårt indre. Ja. Nå skal vi snakke om ildprøven, Charles. Og jeg bare googlet ildprøve, hva det er for noe det står. Ildprøve er en enkel analysemetode for å undersøke stoffer og stoffblandinger. Metoden brukes mest for tekstiler, ikke sant? Og tester de gjennom ild hva slags stoff. Og er det ikke kanskje det som er også en prøve for oss? Hva slags stoff er det som har vært i oss, som resulterer i hva vi har bygd med, da? Vi kan jo si at der ved Kristi domstol, så blir det en slags kvalitetskontroll. Ilden skal prøve hvilken kvalitet kristenlivet vårt har hatt. Så bruker han noen bilder av apostelen. Han sier at det er mulig å bygge med forskjellige materialer. Tre, høy og strå. Eller med gull og sølv og kostbare steiner. Tre, høy og strå kan jo gjerne være i store mengder. Men gull og sølv og kostbare steiner, det er gjerne i mindre mengder. En ring, et smykke, er ikke så stort, men du hvor verdifullt det er. Det er dette verdifulle, dette som det virkelig er kvalitet over. Det er det Herren gjerne vil ha fram i våre liv. For da ærer vi Gud med vårt liv. Da lever ikke vi et selvopptatt liv, men da lever vi et liv i Guds tjeneste. Og det er det Herren vil berømme der ved Kristi domstol. Ja, ikke bare berømme, han vil belønne det der ved Kristi domstol. Og jeg tror det er en spesiell grunn til at han nevner disse ulike materialene, for det var litt av hvert i denne menigheten i Korint. Det var konflikter der, det var problemer der. De var ikke der hvor Herren ville ha dem. Dere er som småbarn ennå, sier apostelen. Jeg kan ikke gi dere fast føde, dere tåler bare melkemat. Og han ville så gjerne at de skulle vokse som kristne og bli sunne og sterke i Herren. Men da må vi bygge, ikke med billige materialer, men med kostbare materialer. For det som er grunnvollen vår er veldig kostbart. Det er Jesus Kristus. Og han er dyrebar for Gud, og har blitt dyrebar for oss som har blitt frelst. Ikke sant? Og da passer det seg ikke på en sånn flott fundament å bygge med dårlige materialer. Det matcher rett og slett ikke. Og som du sier, at grunnmuren som han har lagt, altså det er gull og kostbare stener, det er holdbart materiale. Og derfor er det jo viktig at vi som hver enkelt individuelt, da, for igjen, det er individuelt, jeg kan ikke, ok, de rundt meg, jeg er kanskje med, enten om du er i en menighet eller en tjeneste, som, ja, denne her har velsignelse fra Gud, her er det bra, og så lener jeg meg på dem, det kan jeg ikke gjøre. Ikke kan vi legge skylda på noen, og ikke kan vi ta del i andres liv med Gud heller. Vi er nødt for å selv sørge for at vi bygger med det rette materialet. Ja, og det må være ildfaste materialer, sier apostelen. Det må tåle ildprøven som kommer.
Og her det ikke snakk om særskillen, som vi har hørt om i kirkehistorien. Det ikke det det snakk om. Men den illen det her tale om, det må være Guds eget ord, som målestokken, som Gud vil bruke for å se hvilken kvalitet det har vært over kristenlivet vårt. Gjennom profeten Jeremia så sier Herren det at ikke mitt ord som en ild. Og illen den avslører. Den gjør det. Illen den lytterer. Illen den renser. Og det inn i en sånn prøve vi skal. Vi skal rett og slett inn i prøverommet i himmelen. Ikke sant? Som en avsløring av kristenlivet vårt. Hvordan det virkelig har vært. Vi kunne ha lagt på oss kanskje noen ytre masker, eller prøvd å fremstilt som hellige, men det ikke det Gud ute etter. Han ute etter det som på innsiden. Ja, ute etter det ekte, rett og slett. Men la oss også understreke veldig tydelig at det ikke snakk om at synderegisteret vårt skal rulles opp. For synderegisteret vårt, det slettet ut. Den som har tatt imot Guds nåde i Kristus, han kommer ikke til dom på den måten. Det ingen fordømmelse, det ingen forkastelse. Han allerede gått over fra døden og til livet. Men det altså en kvalitetskontroll, og det skal få betydning da for lønnen som skal utdeles. Og jeg tenker, når du snakker om å avsløre hva som har vært i livet vårt underveis, da, en bedømmelse av kristenlivet vårt her på jorda, så det jo, brevene snakker jo mye om det. Jakob jo innom det, at det ser det ikke på som noe underlig om det blir prøvet, for gjennom det så, altså, når vi gjennom våre illovner her nede, alle møter vi på ting i livet, kanskje tap av kjære, det kan være mye forskjellig sykdom, død, ja, som gjør at vi kjenner at vi står i noen illprøver, eller at noen snur oss ryggen, det så mye. Og gjennom de situasjonene i livet, Charles, så får vi jo mulighet til å la dette få virke fram, så at det vi klarer å bli stående i her nede, det jo det som avsløres der oppe da, fra Kristi domstol. Peter jo inne på det, han sier at det noe som mer kostelig enn det kostbare gull, og det den prøvede tro, sier han, som har gått gjennom ildprøve her nede, og det vil tydeligvis da bestå ildprøven der hjemme. For da vi altså hjemme i himmelen. Det en domsakt i himmelen som vurderer hvordan kristenlivet vårt har vært på jorden. Kvaliteten på kristenlivet vårt. Ja, hvordan vi har tjent Gud, rett og slett. En vers verk skal prøves. Og det står jo, altså du snakket om, du nevnte dette med at Guds ord målestokken her. Ja, Bibelen taler jo veldig mye om Guds ord. Bibelen jo Guds ord, og Guds ord det både levende og det kraftige, og det skarpere enn noe tveget sverd, og det trenger igjennom. Og det forteller oss at alt nakent og bart, for Guds øyne, som vi skal stå til regnskap for, står det i Hebreerbrevet. Altså, det kommer en regnskapsdag. Og Jesus var jo inne på dette i flere av lignelsene sine. Han talte om talentene. Han talte om pundene. Han talte om arbeiderne i vingården. At når dagen var omme, så fikk de lønnen for den dagen. Så det kommer en sånn lønningsdag for Guds menighet. Og her det snakk om tre ting faktisk ved Kristi domstol. Det snakk om å få lønn. Det snakk om å miste lønn. Men det også snakk om å få full lønn. Så han belønner ikke hva som helst. Han belønner det han berømmer. Det som rosverdig i hans øyne. Og det jo litt trøstefullt da at han sier til korinterne, da skal enhver få sin ros av Gud. Så sant vi har tatt imot Jesus,
så har den fått virke i hvert fall noe i den enkelte av oss. Men får du full lønn den dagen, så blir det jo full ære til Gud. Og det er jo det som er hensikten med tilværelsen. Det er at Gud skal æres i alle ting ved Jesus Kristus. Så det kan bli en herlig dag der hjemme når det kan bli full lønn. Og vi kan kaste lønnen ned for Herren i tilbedelse. Ikke sant? Det er jo det han egentlig ser frem til. Ja, og det er det vi ønsker, den fulle lønnen. Men du sier også nå, altså, tap av lønn. Hva skjer da? Ja, da viser det seg at det vi har holdt på med, det brenner opp. Det tåler ikke ildprøven. Vi kan ta et eksempel fra det gamle testamentet. Nevøen til Abraham, han het Lot, og han valgte ut ifra det han så med sine øyne. Han vil si han fulgte øynenes lyst her i livet, men han var rettferdig for Gud. Han hadde med Gud å gjøre, men han var ikke der hvor Gud ville ha han. Og det førte til at livsverket hans i Sodoma, det brant opp. Men selv ble han berget, som gjennom ild. Han kom ut i siste liten. Kona kom ikke ut, hun ble til en saltstøtte. Så hun ble ikke frelst, men Lot ble frelst. Og jeg synes det er et bilde på det som skal skje her, at når vi står der ved Kristi domstol, at ikke vi står der med skammen over at det har brent opp alt sammen, men at vi kan stå der med frimodighet og takke Herren for at, tenk at jeg fikk være med, jeg også. Og jeg fikk stille meg til din disposisjon, Herre, og da ble det noe som tåler denne ilden. Jeg tenker at det som er viktig å få fram her også er at den tap av lønn betyr ikke tap av frelse. For de som står foran Kristi domstol, det er jo de troende, de som har vunnet frelsen. Sånn at det er ikke det det er snakk om, men den følelsen av at verket ditt blir brent opp, at du har bygd med feil materiale. Ja. Det er jo der det ligger. Ja da. Vi må skille mellom livet som vi får som en gave i frelsen, og livets krone, som har med prisutdeling og lønn å gjøre der i himmelen. Vi må skille mellom de to tingene. Bibelen skiller tydelig mellom frelse og lønn. Frelse får vi ved tro, lønn får vi ved trofasthet. Ikke sant? Ja. Trofasthet, å være fast i troen og bevege oss frem, for tro er mye mer enn at jeg tror på Jesus, eller noen sier noe nærmest, ikke sant, hvis det nærmer seg jul eller påske, så tror man på type oppdiktede eventyrfigurer der, eller man tror på en annen religions stifter tidligere, alt fra Buddha, alt dette her, Muhammed, men en tro, det er ikke en sånn tro, hva vi velger å tro, jeg tror det er rett, hva vi synser og mener, men en tro, det er en fast tro som beveger seg fremover, som lyder det Gud sier da, som klynger seg til det Jesus har gjort, ja. Og adlyder. Men du, jeg tenker vi kan snakke litt om, vi snakker om belønning da, vi snakker om å bygge med halm og strå og tre, eller med gull og kostelige stener. Ikke sant, det er ord. Hva vil det si? Altså, hva skal jeg bedømmes for i livet mitt? Hvordan kan vi sammenligne dette her med gull og edelstener ut fra hva vi skal bli dømmes for da, når det er en avsløring av kvaliteten i kristenlivet mitt? Og bruker Paulus igjen dette bildet fra idrettslekene, som var der like ved Korint, og som han var vel kjent med. Og han sier at de som er på idrettsbanen, de må være avholdende i alle ting, sier han. Altså, de må disiplinere seg. De kan ikke spise hva som helst og bruke tiden til hva som helst. De må trene. De må være i intensiv trening, skal de vinne prisen. Og det er noe av det bildet som han bruker som en bakgrunn, at vi skal jo vinne en uforgjengelig krans, sier han. Så vi må også være villige til å nekte oss noe, være avholdende på noe, for at Gud skal æres. Det er enkelte som vil ha i pose og sekk her i livet på alle mulige områder, men da blir vi egentlig veldig selvopptatte. Og det er ikke
hensikten med tilværelsen, det at vi skal være Guds opptatte. Mm. At Gud skal bli alt i alle. Mm. Det hensikten. Er det sånn at vi snakker om ordet selvkontroll her, Charles? Ja, ja. Det et flott uttrykk. Altså, mm. Avholdenhet vel et litt mer gammeldags uttrykk, mm. men selvkontroll og selvdisciplin, det åndens frukt, rett og slett. Mm. Det at Guds ånd får herredømme i kristenlivet vårt. Og da kommer denne flotte frukten fram, og det en varig frukt. Den består prøven der hjemme. Mm. En frukt som vokser fram ved at grenen har holdt seg nær til stammen og fra røttene. Så det igjen dette her med den helliggjørelsen, gå avsides med Gud, så vi hans karakter og kvalitet får vokse fram i oss. Er det andre ting vi får belønning etter? For nå snakker vi om fruktene i livet vårt, karakteren vår. Er det noe vi gjør vi kan bli belønnet for? Han sier det, Paulus, at da vi kjenner frykten for Herren, så søker vi å vinne mennesker, sier han. Og da det ikke trellefrykten for Gud, den forsvunnet. Trelldommens ånd ikke lenger i oss. Vi har barnekårets ånd, men vi har ærefrykt for Gud. Altså, Gud ikke noen sånn alminnelig kamerat. Han Herren i vårt liv. Og da ønsker vi å ha ærefrykt for han. Respekt for han som sitter på tronen. Og da vil vi vinne mennesker for han. For vi vet at det løsningen for ethvert menneske. Det å bli kjent med Gud. Hensikten i tilværelsen for mennesket jo å ha samfunn med Gud. Ikke leve der borte for seg selv, men leve i nærkontakt med Gud. Mm. Jeg tenker, det står i Johannes 3,16 at det for så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn. Den ene måte for at hver den som tror på han, sånn at frelsen ligger jo klar for alle mennesker, men de må få høre om det, og de må respondere på det, og ta imot. Og der jo oppgaven vår, som Jesus sa, gå ut, og vinne mennesker, eller ja. Gå ut og forkynne. Ja. Så vi ikke kalt til å hindre mennesker, men å vinne mennesker. Mm. Altså, hvis vi lever på en frynsete måte, så blir vi til anstøt både for den ene og den andre. Mm. Og de anstøtsteinene må fjernes fra våre liv, altså. Mm. Og det viktig da vi da snakker om, for vi var inne om dette med selvkontroll, en frykt som vokser fram i oss, en karakter. Som vi kan si så mye med ord om å vinne mennesker for Jesus, men hvis livene våre er frynsete da, og som du sier, og taler om noe annet, så jo ikke liv og lære hånd i hånd. Og da vi innom en frukt til, som Jakob snakker om, og det utholdenhet, Charles. Når vi går gjennom prøvelser og ildovn om nødvendig her, så kan det jo være at det kan røyne på for noen og enhver, men den som holder ut i dette, sier Jesu bror Jakob, han skal få livets krone. Altså, Herren berømmer virkelig det, at du i prøvsomme dager, i vanskelige tider, så holder du deg til Herren. Det en annen belønning også, som ikke vi har vært inne på her, som 2 Timoteus 4,8 nevner. Det en viss forventning at man skal belønnes etter det. Det interessant. Ja, han sier det, Paulus, det i avskedsbrevet hans. Han vet at han skal lide martyrdøden for Jesus. Jeg har stritt en god strid, jeg har fullendt løpet. Jeg har bevart troen, sier han, så ligger da rettferdighetens krans rede for meg. Den som Herren, den rettferdige dommer, skal gi meg på den dagen. Men ikke bare meg, men også alle dem som har elsket hans komme. Altså, vi elsker at han kommer igjen. Kom, Herre Jesus. Det det beste for oss, at du kommer igjen. At vi får se deg som vi har trodd på her. Og det elsker Herren. Og når den innstillingen i oss, så innvir vi oss til Herren. Det blir det naturlige følge. Vi trenger å ha evighetsperspektiv over livet vårt.
Og da tenker jeg, den forkynnelsen som jeg vet du står for, og flere andre også, så viktig å få fram i dag, da. Dette evighetsperspektivet, Jesu gjenkomst og den forventningen. For som Paulus sier, hvis alt i kristenlivet gjelder bare dette her nede, og det ikke er en oppstandelse, den evige oppstandelse, og det ikke er dette evighetsperspektivet, så er vi jo det ynkeligste blant de ynkelige, sier jeg. Så derfor er jo den forkynnelsen så viktig å få inn i menigheten i dag, da. Ja da, og da vil Herren også berømme de som holder dette fram, for han vil gjerne ha en god ledelse av Guds menighet. Peter ble jo satt hyrde, fø mine får, fø mine lam, vokt mine får. Han fikk virkelig en hyrdeoppgave av Herren. Og han skriver i sitt første brev, Peter, om at når du er hyrde, så skal du ikke herske over menigheten, men du skal være et forbilde for menigheten. Du skal ikke leve et selvisk liv, men et uselvisk liv i tjeneste for andre. For det vil Herren berømme. Det liker Gud, rett og slett. Og de som lever sånn og er forbilder, de skal få ærens uvisnelige krans. Og det er som du sier, den belønningen, ikke sant? Det er det som er rosverdig i Herrens øyne. Det er jo det hele belønningen foran Kristi domstol står for. Har vi gjort Gud til laks, eller mennesker og oss selv til laks? Det er jo, vi skal summeres opp i en liten setning, så det er, er Herren fornøyd med det vi har gjort? Ja. Er han behagende? Vi får jo utdelt gjerne en eller flere talenter her i livet, og hvordan bruker vi det da? Han vil jo så gjerne si til oss en dag, vel du gode og tro tjener, du har vært tro over lite, jeg vil sette deg over meget, gå inn til min Herres glede. Mm. Og det er så sterkt også, for du sier at dette her er ingen fortjeneste medalje, selv om det er en belønningsdag, og han viser til, Paulus hele tiden viser til idrettsarenaen og den belønningen som skjer der, men en fortjeneste medalje i det naturlige er jo noe som man har gjort seg fortjent med i egen kraft. Men å ha den, og så holde på å si tunga rett her, ha fokuset på det, at det dreier seg ikke om min prestasjon, men en nåde, en belønna på grunn av den nåden Gud har gitt meg, at jeg har vandret i den nåden. Ja, jeg synes det du er inne på nå, det kommer tydelig fram i denne lignelsen vi nevnte tidligere i programmet Arbeiderne i vingården. Det var noen som sto på hele dagen, fra tidlig morgen og til sen kveld. Men de fikk like mye lønn som de som bare var med en time. Og da begynte de å knurre, de som hadde stått på hele dagen. For de følte at de fortjente mer. Og det er denne fortjeneste tanken som har så lett for å snike seg inn i kristenlivet også. Og vi vil helst fortjene noe hos Gud. Nei, det at vi har med Gud å gjøre i det hele tatt, det er bare nåde. Og at vi får lov til å være med i hans tjeneste og være hans medarbeidere, det er ikke noe å rose seg selv av. Vi må rose oss i Herren. Ja. Det er nåde at vi får lov til å være med. Så hvis det blir noe lønn, så er det ikke snakk om hvor lenge vi har holdt på, hvor mange år vi har vært med i Guds rike, men det er den kvalitet som har vært der, den tiden vi har vært med. Det vil Herren sette pris på og holde frem. Og nettopp det som sier også, det er en nåde at vi i det hele tatt får være med, ikke sant? At det er Guds nåde som Jesus sier til Paulus også, min nåde er nok for deg. Ut fra den nåden er det vi kan bevege oss. Men du sier også det at belønningen danner grunnlaget for nye oppgaver. Ja, vi skal jo bli noe i den kommende tidsalder. Det er ikke åpenbart ennå hva vi skal bli, sier Johannes. Vi vet hva vi er Guds barn. Men hva vi skal bli, det åpenbares først der ved Kristi domstol. Der får vi nye oppgaver. For i den kommende tidsalder så skal vi ikke drive med lediggang. Nei, vi skal gjøre noe. Vi skal tjene Gud. Men vi skal tjene Gud i ulike oppgaver. Og Jesus nevner ved tilfelle at en skal få høre at
du har vært tro over lite. Jeg vil sette deg over meget. Jeg vil sette deg over 10 byer, vil han si til en. Jeg vil sette deg over 5 byer, vil han si til en annen. Det er ulike oppgaver vi skal ha. Mm. Og vi skal jo være med å administrere sammen med Jesus en dag. Ja. Og det er viktig å få med seg, for det har noe med det evighetsperspektivet å gjøre. Altså, det som skjer der oppe ved Kristi domstol, har noe det ikke. Da er vi ferdige der, og så skal vi ikke gjøre mer. Jo, da skal vi herske og regjere med Kristus. Det er en ting til før vi går til avslutning. Jeg har lyst til å ta med også, for du sier det også i efter at belønningen den ansporer til innvielse. Det sier også Johannes. Han sier det at vi har dette håp til ham, at vi skal bli ham like og se ham som han er. Og når vi har et sånt håp, sier han, så renser vi oss selv like som han er ren. Da fører det til en innvielse i våre liv. At en dag så skal jeg svare for den tiden jeg har vært her. Jeg skal svare for mitt jordeliv, om det har vært verdifullt eller verdiløst. Og da er det om å gjøre at det består ildprøven, og at det er til ære for Gud. Det må være vår motivasjon. Ikke sant? Når du sier det, så har jeg bare lyst til å bare nevne et lite sitat. Jeg har en andagsbok av Oswald Chambers, og han sa det i en av de nylige andaktene jeg leste her, at når du snakker om Gud er en perfekt Gud, og det er noe han vil ha perfekt, og da er så vi lett for å tenke på at mennesker, vi skal være perfekte. Ikke sant? Og så sier han det, det er ikke sånn at Gud perfeksjonerer oss som sånne utstillingsdukker i et vindu, eller en museumsgjenstand han kan vise fram, se hvor perfekt du eller han eller hun er. Nei, hva han ønsker er at vi skal lære ham å kjenne i en perfekt relasjon til ham, og det er ut derifra at han får virke gjennom oss. Jeg synes det passer så godt til det du snakker om her, om du refererte Johannes også, at denne belønningen, den drar oss inn, altså, inn til en innvielse og innlevelse i denne relasjonen med Jesus. Da. Og det betyr jo ikke det at vi blir helt lik hverandre, for vi har ulike oppgaver, og vi er ulikt satt sammen. Og når han får se inn i det nye Jerusalem, Johannes, så ser han jo at der er det edelsteiner, men det er ulike edelsteiner og ulike farger på det, for det har noe med apostelen å gjøre. Det var ulike typer, men han fikk bearbeidet hver og en av dem, og de skal stråle i en glans i evigheters evighet. Så Gud vil bruke den enkelte av oss. Det er håp for oss. Ja, det er så godt å høre. Det er håp for oss også. Den du er, hvordan Gud har skapt deg med evner og gaver og kvaliteter. Legg det innunder, ydmyk deg, bøy deg under Gud, og la han få lov til å bruke deg. Så blir du en unik utgave, for han laver ikke kopier, Charles. Originaler. Ekte edelstener. Ikke sant? Etter at man har vært ved Kristi domstol, så er det en ny ting som skjer, og det skal vi snakke om i neste program. Det er lammets bryllup. Ja. Så vi sier bare på gjensyn fra denne serien til neste gang, hvor vi skal ta for oss lammets bryllup, som du hørte. Men du, la programmet som har vært i dag, de forskjellige temaene vi har vært igjennom nå, og be bare den hellige ånd om å lede og lære deg steg for steg, sånn at du i dette livet kan få virke fram alt det. Når Jesus døde på korset og sa det er fullbrakt, så er det mye mer enn at det viktigste er at vi er frelst av bare nåde, men det er et liv for deg her og nå, før han kommer tilbake for å hente oss. Så må Herren lede deg, må du vandre velsignet med han. Ha en velsignet god kveld.